Jeg er ganske sikker på at en del av dere har en eller annen form for formening om hva arkeologi er. Om dere kanskje ser for dere en person som ligger og graver eller børster i jorda, eller Indiana Jones, eller Tomb Raider, eller kanskje noen nyhetsoppslag hvor det står et eller annet som «Nye funn må skrive om historien», eller noe sånt. Men hva betyr egentlig arkeologi? Hva er det for noe? Hvis man tar og koker det helt sånn ned til det grunnleggende, så vil jeg si at arkeologi, det handler om å finne ut av og å tolke hvordan mennesker har levd opp gjennom hele menneskets historie, ut ifra de sporene de har etterlatt seg. Og ved spor, da mener jeg både rent fysiske ting, som potteskår, beinrester, ruiner, men også litt mindre tydelige ting, som for eksempel noe vi kaller stolpehull. Stolpehull, det er i bunn og grunn flekker som er på bakken, og når du graver det ut på midten, så halvparten er igjen, og du ser den sånn inn på siden, så ser du at det er en form for U-form. Og den U-formen, den viser at her har det stått en trestolpe på et eller annet tidspunkt, men selve trestolpen har råtnet bort. Likevel, fordi den da har råtnet og jorda har fått en annen farge, så ser vi at det har stått en stolpe her. Og hvis man finner nok sånne stolpehull etter hverandre og på rader ved siden av hverandre, så kan det tyde på at her er det snakk om et gammelt hus, for eksempel et langhus. Og disse sporene her, både de fysiske og de litt mindre utydelige, de kaller vi arkeologer ofte for materiell kultur, eller arkeologisk materiale. Det vil si de tingene vi finner etter mennesker som har levd her før. Selve ordet arkeologi, det forteller også om at det er nettopp det vi gjør, at vi skal finne ut av hva disse sporene betyr. Fordi hvis du bryter det opp, så er arkeo, første delen, det kommer fra det greske arkeos, som betyr gammelt. Og så har du den siste delen, logi, som kommer fra det greske logia, som betyr læren om. Så hvis du da snur litt om på det, så blir det da læren om det gamle. Og det her, det kan man si kanskje begynte litt sånn smått på 1600-1700-tallet. Da ble det ganske poppis å samle på gamle ting, og også å dra ut som en fritidsaktivitet for overklasse eller rike mennesker i Europa, og dra rundt og grave fram kule gamle greier som man samlet på. Og en liten morsom detalj om akkurat det der er at mange av disse samlingene, de har vært utgangspunktet for flere historiske museer som finnes i Europa fremdeles. Men det er på 1800-tallet at dette her med arkeologi og studien av fortiden virkelig begynner å ta fart. På 1800-tallet så er det også mange andre disipliner eller fagfelt som begynner å få ganske banebrytende resultater. Du har for eksempel geologi, som er da studien om hvordan jorda er bygd opp, og særlig da stein. Og nye da geologiske undersøkelser på 1800-tallet viser at jorda er vanvittig mye eldre enn det man tidligere hadde trodd. Så kommer også engelskmannen Charles Darwin ut med boka si The Origin of Species, eller Artenes opprinnelse på norsk, hvor han beviser at jordas forskjellige dyrearter, og også mennesker, har utviklet seg fra tidligere arter som fantes før i tiden. Så både disse geologiske undersøkelsene og for eksempel da Charles Darwin sin forskning om hvordan mennesket har utviklet seg, de viser plutselig at verden er veldig mye eldre og har eksistert veldig mye lenger enn man egentlig tidligere har trodd. På det tidspunktet på 1800-tallet så tenkte man at verden sannsynligvis ikke var mer enn noen tusen år gammel. Men nå viser altså denne nye forskningen at verden er ikke bare flere tusen år gammel, men vi har snakket om hundretusener til millioner av år. Og det åpner også opp for utviklingen innenfor arkeologien. Nå på 1800-tallet begynner man da å utvikle og finne ut av nye metoder eller måter å tidfeste disse gamle tingene man finner og har igjen. Det jeg mener med å tidfeste, det er å datere, nemlig å finne ut av hvor gammelt det er. Og i tillegg så begynner man også nå å se sammenhenger og å tolke
disse gamle greiene. Tidligere så kan man også si på en måte at det var litt skattejegerstemning, fordi man dro kanskje rundt og lette litt etter gamle greier, og så tok man med seg det man syntes var tøft og stilig, og så brydde man seg kanskje ikke veldig mye om den øvrige sammenhengen, hvor det lå, hvorfor det lå der, og så videre. Men nå på 1800-tallet så det spørsmål som man begynner å stille seg. Ikke bare hva det, men også hvor ble det funnet, hvorfor lå det, eller ligger det akkurat der? Hva i nærheten? Hvordan kan dette landskapet ha sett ut langt tilbake i tid? Og det også med på å forme, rett og slett å skape en mye større forståelse om forhistorien, hvordan mennesker har levd tidligere. Og disse to tingene her, det må finne ut av hvor gammelt det men også begynne å tolke og stille spørsmål og sette ting i sammenheng, det legger virkelig grunnlaget for hvordan arkeologien utvikler seg videre. Nå i dag så har begge disse utviklet seg veldig mye, og jeg kommer til å lage en video litt senere hvor jeg går veldig i detalj, særlig på datering, hvordan vi finner ut av hvor gammelt ting og forskjellige måter vi tolker på. Men dette la altså grunnlaget for det faget jeg nå studerte over 200 år senere, og det dette arkeologien virkelig handler om. Å finne ut av hvordan mennesker levde før i tiden, og hvordan mennesker har hatt det, hvordan livet har vært, utifra hva vi finner etter dem. Og det handler da både om å faktisk finne sporene etter disse menneskene, som man gjør via utgravninger for eksempel, og nyere metoder som georadar, som en måte hvor man rett og slett nesten skanner jorda for å se om man ser hva som ligger under bakken. Men også da ikke bare å finne sporene, men å tolke dem, og stille disse spørsmålene. Dette her med, hva det for noe? Hvor kommer det fra? Hva kan det fortelle oss om disse menneskene? La oss for eksempel ta en bøtte da, ok? Hva det? Jo, det ser ut som en bøtte. Den har en hank, så den har jo da blitt vært. Den har metallbeslag, som forteller oss at disse menneskene her, de har visst hvordan man skal hente ut forskjellige metaller, og de har hatt kunnskap om å smi. Også da hatt bruk for dette redskapet. Det vanntett? Har vi mulighet til å si noe om det, eller har det blitt brukt som oppbevaring? Kanskje har det blitt brukt til å samle inn ting? Og hvor ble det funnet? Akkurat denne bøtta her, den ble funnet i en vikingtidsgrav i Oseberggraven. Så det forteller oss at kanskje denne bøtta her var fin nok og staselig nok til at den var til noen viktige personer for at de skulle ha den med seg i graven, eventuelt inn i dødsriket, hvis det var en greie. Og med akkurat denne bøtta, for å dra den litt videre, så ser vi også at den har en type kunst på seg, som vi nå vet var veldig typisk for Irland før i tiden. Men denne bøtta funnet i en vikingtidsgrav i Norge. Det forteller oss at de menneskene som har lagt denne bøtta i graven, har på en eller annen måte hatt kontakt med mennesker som har bodd i Irland. Så nå ga jeg dere et lite glimt i hvordan man kan tolke noe. Og for da å oppsummere, handler arkeologi om det gamle. Det betyr regelrett læren om det gamle. Det begynner så smått å utvikle seg da på 1600-tallet, hvor man begynner å lete etter og samle inn gamle ting. Men det skyter virkelig fart på 1800-tallet, hvor man begynner å utvikle metoder for å finne ut av hvor gamle ting og også begynne å stille mer konkrete spørsmål og sette ting i sammenheng og virkelig tolke det man har og det man finner. Dette la da grunnlaget for den moderne arkeologien som har utviklet seg. Og arkeologien, den handler da i bunn og grunn om å tolke hvordan fortiden har vært, utifra de sporene vi har igjen fra menneskene som levde da, stille spørsmål, sammenligne og sette i sammenheng. Det her synes jeg var veldig gøy å få lov til å fortelle dere litt om, for å gi litt innblikk i hva selve arkeologien handler om. Hvis dette noe du har lyst til å finne litt mer ut om, så har jeg lagt ved kildene jeg har brukt i denne videoen her, i beskrivelsen, altså de stedene jeg har hentet informasjonen jeg nå snakket om. Og hvis dette noe dere har lyst til å på en måte høre mer om, eller at jeg skal snakke om andre lignende ting, så ta gjerne og legg igjen en kommentar under videoen her. Og trykk gjerne på abonner-knappen og på den lille bjella ved siden av, sånn at dere får beskjed hver gang jeg legger ut en ny video. Tusen takk for at dere så på, så ses vi tilbake her igjen om ikke så alt for lenge. Ha det bra!